Jens, min navn er Slayer Andreas. Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny Skywars-video på Prøvs og denne serveren i dag. Yes, da er vi tilbake med mer Skywars. Får vi bare ta på oss rustninga her. Vi har en del stuff, det er nice. Hvis vi får sortert det inventory eller noe, så er det borti nice. Ja, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for... For 920 subs, det er helt sinnssykt. Tusen hjertelig takk for alle som subber på kanalen og alt sånt der. Det betyr utrolig mye, og jeg synes egentlig utrolig kult å drive med YouTube, og det er noe jeg kommer til å fortsette å gjøre. Men jeg beklager hvis ikke jeg har kommet inn noen videoer. Men jeg skal prøve å få rekordet inn i videoen her, sånn at den kommer ut i dag i hvert fall. Sånn at dere vet det. Skal vi se, her har vi et steinsverd. Jernsverd, mente jeg. Skal vi se, hvis vi hadde en øks. Jeg tror vi tar oss og lager en øks. Det gjør vi faktisk. Skal vi se. Lager en øks. Og så... Nei, pickaxe. Pickaxe skulle jeg lage. Ikke en øks, men pickaxe. Sånn her. Så får vi bare skaffe oss litt mer cobblestone, sånn at vi kan få skaffe oss bedre pickaxe. Det er egentlig utrolig kult at dere subber på kanalen min og ser på videoene mine og alt sånt der. Det betyr utrolig mye, og det vil komme flere videoer med facecam, men facecamet mitt er ikke akkurat det beste, så vi får vente og se. Så kommer det facecam. Skal vi se, hvis vi tar oss og lager oss en sånn her pickaxe. Beklager hvis jeg er litt still akkurat nå. Det er for jeg konsentrerer meg om gamet. For dere som ser, så spiller vi på Prebz & Dennis sin server. IP vil stå i beskrivelsen. Sånn at dere vet det. Skal vi se, hvis vi tar... Gjør sånn her. Og så har vi øks. Vi tar oss og lager oss sticks, og så lager vi oss øks. Det gjør vi. Skal vi se. Cobblestone. Så gjør vi sånn her. Så gjør vi sånn. Nå har vi en stein. Øks. Det er ganske bra. Sånn at det går litt fortere å craft. I vanlig wooden øks. Nå har vi litt wood. Skal vi se. Det er en fyr. Skal vi se. Han legger litt, tror jeg. Hvis vi tar oss og lager oss vidt dem til han her. Jeg hittet han der. Jeg tror jeg tar oss og går over. Og gjerne si ifra hvis dere hører andre lyder inni videoen her. Så kan dere gjerne skrive det under kommentarfeltet. Sånn at jeg vet det. Jeg vet ikke om vi har nok wood. Det er jeg usikker. Jo, akkurat. Det er nice. Skal vi se, her har vi veldig mye ting. Det er nice. Skal vi se, har vi en chestplate? Det har vi ikke. Hvis vi tar oss og ødelegger inn her. Litt mer iron, det er ganske greit å ha, faktisk. Sånn at vi kan lage oss bedre stuff. Skal vi se. Beklager hvis ikke jeg har noe å snakke om, men du kan gjerne kommentere det hvis det er noe jeg skal snakke om. Om dere vil at jeg skal lage sånne 10 tips om å bli en god YouTuber, da. Eller sånn tips. Om dere har lyst, så kan dere gjerne skrive det også. Så kan jeg prøve å få en video ut av det. Skal vi se. Sånn. Er det noen her, da? Hvis vi tar...
Hvis vi tar så går ned her. Og så får vi bygge oss vei over. Men folkens, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for 920 subs. Vi er snart på, vi mangler 40 subs, tror jeg. Ja, 40 subs til 1000. Og det er helt sinnssykt at jeg har kommet så langt med YouTube. Det skulle jeg aldri ha trodd at jeg hadde nådd så langt. Men tusen hjertelig takk for at dere som ser på. Det er det som gir meg motivasjon og sånn. Vi klarte det, ja, faktisk. Det var nice. Jeg trodde jeg kunne ha falt ned, men får bare ta jernet her. Skal vi se, har vi kull? Ja, det har vi. Så bare smelter vi det. Skal vi se, sånn her. Så bare setter vi en blokk her, sånn. Skal vi se. Er det noen igjen, egentlig? Jeg tror det er en igjen, men jeg er ikke sikker. Ok, her er det mye bedre stuff. Eller litt bedre, 26 piller. Det er egentlig ganske bra, da. For da kan jeg bowspam. Anvil har jeg òg. Jeg må ha sånn level for å bruke det, ja. Da får ikke jeg brukt det. Skal vi se, hvis vi går ned her, og så hvis vi prøver å komme oss til midten. Men da trenger vi flere blocks. Jeg får bare mine litt her, sånn at vi får blocks. Bare miner vi litt her. 11 14. Jeg har egentlig ikke noe spesielt topic om å snakke om inni videoen her. Hvis dere vil at jeg skal snakke om noe, så kan dere gjerne si ifra om det. Sånn at jeg vet det, for at det er litt greit å vite om et topic å snakke om i en video, da. Sånn at dere sier. Og så kan dere gjerne gå og følge meg på Facebook-siden min eller sosiale medier. Det finner du under beskrivelsen. Eller i beskrivelsen. Skal vi se. Vi får tatt den. Wow-spamma. Han er low nå. Tok vi den? Ok, du tok den. GG, ja. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Gjerne sleng en like, abonner, så snakkes vi i neste video. Ha det bra.